ren. Ja, det her 7 tiende raskere enn bare Verheyen Moliki, hvor altså Moliki har dagens beste tid så langt. Og det var en veldig fresk åpning av Romme, å åpne like raskt som Parra. Det er normalt stor forskjell på de korte distansene. Det er tross alt verdensrekordholderen på 1500 meter han møter her da. Men Romme er i kjempeslag. Og det at han holder følge med Parra så, såpass tidlig i løpet, men nå blir det problem på vekselsida. Og Parra hopper inn bak Romme. Ja, det er interessant å se hva de gjør der, men det tok jo Parra et valg. For det var ikke Romme som stengte Parra. Men Parra er som sagt på bølgen. Han elsker å lage litt show. Men, altså det, men det er en annen side av det her òg, for Romme kan få ødelagt sitt VM. Og du ser gnisten er fullstendig ute av Gianni Romme. Parra passerer på 1.18,60. Rett etter at det skjedde, og det var jo en situasjon som Parra nesten provoserte fram. Ja, var nesten det, men også, Romme åpnet jo altfor hardt, tror jeg, med tanke på at han tåler lite fart. Åpner like hardt som Parra, det var dumt, og Parra går jo et fantastisk løp. Følg med Romme, han er i kjempeform, og er jo kjent for å komme på slutten, og det er nettopp det han gjør her. Sklir forbi Parra, som har stivnet fullstendig. Romme slår den olympiske mesteren på 1500 meter. Inn på 1.48,34. En fantastisk 1500 av Gianni Romme. Og Parra inn på 1.48,64. Nå blir det veldig spennende å se hva dommerne gjør med dette løpet. Se på Romme, han rister på hodet. Det som nesten så ut som en liten spøk fra amerikanerens side, kan faktisk føre til at Romme diskvalifiseres. Ja, det syns jeg ville være helt hårreisende der, for Følg med her. Det er Parra som har forkjørsrett. Det er Romme som skal vike, og så kaster Parra seg over. Han kunne, hadde jeg vært Parra, så hadde jeg fortsatt rett frem mot indre. Og så ville jeg da provosert frem at Romme måtte reise seg opp. Men Romme legger seg ut med en gang han kommer ut av svingen. Der, du ser, Parra har problemer med å komme unna. Jeg ville ikke disket Romme for det der, det må jeg si. Det kan godt hende hva Parra selv mener også vil bety noe for avgjørelsen her. OK, her er Jochen Alltag i gang. Nå den største favoritten til å bli verdensmester. Han ble europamester i januar. Han ble olympisk mester på 5000 meter og 10 000 meter i Salt Lake City. Og åpner her 1500 på 24,2. Ja, fornuftig åpning. Det er et tiendedel svakere enn Parra Romme. Han har så mye som 1,6 sekunder å gå på i forhold til Romme. Det vil si han må under 1.49,94. Det burde jo være piece of cake for Oitage, men jeg er mer spent på Dmitrij Sjepel. Altså europamesteren fra i fjor. Og det var enkelte nederlendere som påsto de så svakhetstegn med Oitage på 5000 i går. Selv om altså Oitage vant 5000 i ganske suveren stil. 8 tiendedeler svakere enn Parras passering i foregående par. Og Sjepel er en skikkelig rev. Han er også god på 10000, skal vi huske på. Og her syns jeg det er veldig lang avstand mellom Sjepel og Oitage. Sjepel leder faktisk med 5-6 meter fra ytre og kommer til å få en strålende rykk på Oitage på siste vekselside. 1.19,3. Det er 7 tiendedeler. Det er nesten så Sjepel kan presse seg inn. Han kommer seg inn bak Oitage, og det er helt klart. Russeren utklasser ikke. Han slår i hvert fall Oitage klart på 1500 meter. Det var nyttig han fikk rykken til Oitage og klarte å øke frekvensen. Det er 5900-deler mellom disse to gutta. Det her kan altså avgjøre VM. Sjepel stormer i mål på, inn til annenplass på 1.48,44, og Oitage ikke bedre enn femteplass. 1.49,51. Nei, da er jo Romme faktisk 1500-meterens store triumfator. For Romme slo jo Oitage med 1,17 sekunder. Hadde 1.60. Det blir 0,43. Det er under et halvt poeng. Det er 8-9 10.000-metersekunder, det. Vi tar lista. Sjepel vinner på 1.48,44. Parra på andreplass med 1. Ja, denne lista er ikke Her er jo Romme diskvalifisert, faktisk. Denne lista ser Romme diskvalifisert ut. Vi leser den som den er. Sjepel vinner med 1.48,44. Parra andreplass 1.48,56. Moliki 1.49,49. Så ser vi Petter Andersen 1.50,33. Men her må vi ta inn det forbeholdet om Romme er blitt diskvalifisert.
Vi hadde jo Molicki, vi hadde Oitage, vi hadde JP Schilling av disse som gikk under 1,50. Og vi ser at Schepel leder i sammendraget, han har 3,22 sekunder til gode på Oitage på 10.000. Parrer også med i kampen der, men er jo normalt en dårligere 10.000-meterløper enn dit og gutta foran. Men det er spennende dette med Romme. Jeg er ganske overbevist om at nederlandene vil legge inn en protest. Her kommer Romme. Romme som altså her ville gått mot en ny VM-titel etter denne fantastiske 1500 meter som han gjør. Det skal bli veldig spennende å se om de mener at det var Romme som var skyld i det her. Eller om han gjorde det han kunne for å unngå Parra. Jeg syns at Parra ikke ga Romme muligheten til å bremse opp igjen. Det kan nesten virke sånn, men han gjorde også en taktisk blunder i det han la seg rett ut i ytre bane etter å komme fra indre. Hvis han hadde fortsatt lenger inn i banen, så ville Parra fått muligheten til å avvikle situasjonen. Jeg ser det. Han får trøst. Han får trøst, men det legger jo an til en fantastisk 10.000 meter uansett. Men det er jo synd vi kunne fått fire mann i en voldsom kamp om verdensmesterskapet på den siste distansen. Men det var altså første svakhetstegn til Jochen Oitehage, og han skal få nok å bryne seg på med Dimitri Schepel, som tross alt er såpass god på 10.000 meter at han ble sjettemann i OL. Ja, David, det var en dramatisk 1500 meter og en veldig spennende og dramatisk opptak til den siste 10.000 meteren. Men vi kommer tilbake senere med 3.000 meter for kvinner.